Hello, everybody. Today I have a big news. Very emotional. I will stop doing the World Championship in rally or rallycross or any category. Petter Solberg er ferdig som VM-fører. 44-åringen kan se tilbake på en 20 år lang karriere. Petter Solberg legger opp som VM-fører både i rally. 44-åringen har de siste årene vært ei av stjerne i rallycross-VM, samstunde som han har vært plaga. Mens verden blir fortalt at Petter legger opp, reiser han selv på hytta sammen med Oliver for å slappe av. Jeg liker ikke å se på den selv engang. Nei, den er litt sånn emosjonell. Ja. Du slår ikke med sjel. Ja, ok. Fader, du slår ikke med sjel. Hus. Vi får også strøyke Jatsin. Pluss 6. Fy fader, ass. Er det mulig? Den er rå, eller? Nå! I dag er jeg vinner mest. Nei, det har du vel ikke? Det jeg vil. Jeg vant jo 3 i dag til det. Det er 2. Jeg mister bare 4 poeng. Nei, dagen har jo vært veldig spesiell. Jeg har sovet litt dårlig, for jeg visste jeg skulle komme ut i dag med et bra opplegg. Og jeg våkna vel 6, så gikk jeg ut i stua og fyrte peisen, tok en kopp kaffe, og så begynte telefonen å ringe. Og Bjørndalen sendte i dag til, han sa, ja, Petter, ja, velkommen etter. You got magic in your bones and gold in your soul. Født og oppvokst i Spydberg, lidenskapelig interessert i bil fra dag 1, og norgesmester allerede som 13-åring i radiostyrt bil. Men ambisjonene og bilene vokste. Og i 1998 entrer Petter rallymanesjen for alvor med en improvisert oljetank på taket, montert av teamet for å løse en krise med servostyringen. To venstre minus. Opp! Mål, eller? To venstre minus. Opp! Nei, ikke mål. 24 år gammel blir han norgesmester i rally. Jeg skal begynne på helsestudio. Jeg finner ut av det nå. Nei, jeg har rørt nå. Altså, dette her hadde jeg aldri trodd teamet. Helt perverst. Så flyr Petter ut i verden. Signerer med Ford og entrer VM-sirkuset. Petter Solberg was Ford's third number 2 driver in as many events. The Norwegian replaced Thomas Rådstrøm, who broke his... Allerede året etter kler han seg i blått og gult. Og som Subarus første sjåfør øker presset. Da har du ikke noe valg. Da har du fulle ansvaret, og da må du ta den posisjonen. Det er litt spesielt når du har budsjett på 800-900 millioner, 300 mann som jobber for deg. Når jeg kom i den posisjonen, så var det vel 26 år, eller? Ja. Du kjemper om gull, gjør du ikke det? Ja, vi håper det, men det er ikke så lett. Det er mange andre som sier det samme i... Samme i mange andre ting, men det er planen å jobbe for, og jeg er veldig god formann, og det føles bra. Så viktig for meg. Så viktig. I sin tredje sesong for Subaru blir drømmen virkelighet. Petter blir verdensmester. Jeg har kanskje sett tøffet i hjelden, men det har jeg ikke vært. Jeg har vært egentlig kyllig.
Thank you, thank you. Hva skal du gjøre for noe nå da? Jeg har ikke peiling, jeg vet ikke hva som skjer her engang. Jeg er bare her, jeg. Han vinner også hjertene til en hel nasjon. Prisen til årets forbilde tildeles en utøver som har vunnet idrettspublikums hjerter gjennom sin folkelige personlighet og sine sportslige resultater på høyt internasjonalt nivå. Han vet at trafikksikkerhet er viktig for oss alle. Selv om han må tråkke gassen i bunnen for å vinne sin VM-titel. Mine damer og herrer, Petter Solberg, årets forbilde. Du kan si det er stor press, da. Ja, det er jo det. Men jeg takler nok det.